Lord Buck, come here. Var är hiven dit då? Eller böja? Det var lättare. Helt snekke også, ja. Ja, uten trevar. Ja, snekkemotoren da. Hæ? Ja. Skal jeg ta noen saltmøtre? Ja, bare huke på den her først. Dårlig værmestilling. Hvorvidt, men så... Rekker noe med det. Nei, jeg gjør ikke det.